meg aldri før jeg har klart noe. Men det hender at jeg er rage-quitty. Hvis det skjer noe jævla fucka. Da slår jeg PC-en, men ender som regel opp med å skru den på igjen. En halvtime senere for å kjøre rett på igjen. Elektroniske spill er en mye brukt underholdningsform hos norske barn, og 2/3 oppgir at de spiller elektroniske spill minst en gang i uken. 38% oppgir at de spiller denne typen spill daglig, og bruken er ikke uventet høyest hos gutter, der hele 53% oppgir at de spiller en eller flere ganger om dagen. Jeg føler meg godtatt og respektert, og en del av en gruppe. Gilden min er som en annen familie for meg. Jeg blir lykkelig av å spille. Spillverdenen er viktigere enn den vanlige verden, vil jeg si. Uten accounten min på nett hadde jeg ikke hatt mye å leve for. Når man ser på tidsbruken, ligger gjennomsnittet for hele gruppen på 1 time og 20 minutter per dag. Jentene bruker i snitt 40 minutter. Mens guttene ligger på over dobbelt så høyt med 1 time og 48 minutter på dagsbasis. Skolen har jeg ikke helt opp nå. Jeg gjør ikke lekser hjemme lenger, så spill blir alltid prioritert foran skole. Mange spiller når de ikke har det bra ellers i livet, som en slags flukt fra virkeligheten. En del mennesker søker spenning i livet og får tilfredsstilt dette gjennom å spille. Det kan være innfallsporten til en mer intensiv spilling, og deretter problemet med å begrense spilletiden. Tegn på spillavhengighet kan være at de bruker all tid foran PC-en, de prioriterer bort tid med venner og familie, blir glad og fornøyd foran PC-en, men irritabel og rastløs uten. Ofte lyver det også om hvor mye tid som brukes på spilling. Da jeg først ble introdusert for spill, hadde jeg venner og kjæreste. Men etter mange timer foran skjermen hver dag, så slo damen min opp med meg. Og vennene mine forsvant, sakte men sikkert. Spilling er mitt sosiale liv nå.